Når vi nå skal høre Tor Johan Ekeland gå gjennom sentrale hovedpoenger fra vår siste publikasjon, så skal vi tilbake til spørsmålet om enkeltindividets erfaringer kan være en gyldig kunnskapskilde. Ekeland argumenterer i dette foredraget for en ny kunnskapsplattform for psykisk helsevern, der enkeltmenneskets erfaringer og livsverden skal utgjøre grunnlaget for dagens kunnskap og tjenesteutvikling. Opptrappingsplanen for psykisk helse, den formidlet et mål om aktiv deltakelse i samfunnet, om integrering og medborgerskap. Og i lys av den planen så utfordret vi professor og sosialpsykologi Tor Johan Ekeland til å vurdere kunnskapssynet og den subjektive erfaringens plass i den kunnskapsutviklingen. Og det resulterte i publikasjonen Ny kunnskap, ny praksis, et nytt psykisk helsevern, som vi ga ut i 2011. Nå har senteret utfordret Ekeland til å videreutvikle en ny kunnskapsplattform langs de linjene han skisserte i 2011. Og i dette essayet så løfter Ekeland fram et kunnskapssyn og synliggjør noen dilemmaer knyttet til forståelsen av det menneskelige sinn. Anliggende hos Ekeland er grunnlagstenkningen, men i denne publikasjonen løfter han også fram flere områder og eksempler fra praksis, eksempelvis medikamentbruk, diagnosesystemene og alternativer til tvang. Du kan kjøpe eller laste ned publikasjonen fra lenken nedenfor. Nå gir vi ordet til Tor Johan Ekeland. God dag, og velkommen til dette webinaret som Nasjonalt senter for erfaringskompetanse har bedt meg holde i anledning lansering av dette heftet Psykisk helsevern, en kunnskapsplattform. Og jeg er da Tor Johan Ekeland, forfatteren av dette skriftstykket, og jeg er da professor ved Høgskolen i Volda i sosialpsykologi, og så har jeg en bistilling ved Høgskolen i Volda. Jeg skal først si litt om bakgrunnen for dette skriftstykket, og så skal jeg ta dere gjennom noen hovedsynspunkt som jeg presenterer i dette. Og når det gjelder bakgrunnen, så går vi rett og slett tilbake til opptrappingsplanen, og jeg regner med at de aller fleste som har interesse av å se på dette webinaret vet hva opptrappingsplanen var og er. Opptrappingsplanen for psykisk helse. Jeg har oppsummert noen punkt om hva den gikk ut på. Den var representert på sett og vis et oppgjør med fortiden og et helse- og sosialpolitisk vendepunkt. En innsåg at fortiden, altså det gamle asylvesenet, institusjonsæren, var forbi, og at denne gruppe brukere, som vi etter hvert kaller dem, altså mennesker med psykisk helseproblem, hadde vært en del av velferdsstatens tapere. Nå var melodien nedbygging av institusjoner, normalisering, integrering. En skulle ikke lenger være pasient, men medborger, og ha tilgang på samme rettigheter som alle andre i lokalsamfunnet og så videre. Og språkbruken skulle endre seg. Man skulle slutte å snakke om psykiatrien. Feltet skulle hete psykisk helsevern, og psykiatrien er jo da strengt tatt kun en medisinsk disiplin, representanter for en av profesjonene her. Som jeg da sier, fra objekt til subjekt, fra monolog til dialog, eller fra deltaker i stand for objekt. Men så stiller spørsmålet, hva slags kunnskap er det som kan bidra til å realisere disse målene her? Og det tok jeg opp i dette heftet som jeg skrev for erfaringskompetanse i 2011. Og en av konklusjonene mine i dette heftet var da at etter mitt syn et misforhold mellom de helse- og sosialpolitiske visjonene som
forvaltningsplan representerer, og det som da er de dominerende kunnskapssynene i ledende profesjoner i feltet. Det gjelder psykiatrien, og det gjelder også delvis mitt eget fagområde, psykologien. Det som disse disiplinfagene, de lever sitt eget liv helt uavhengig av helse- og sosialpolitikken, slik den da blir artikulert i opptrappingsplanen. For så vidt var det også andre som tidligere vært opptatt av dette. Synnøve Ørstavik, som i sin tid var generalsekretær for Rådet for psykisk helse, påpekte også det i en artikkel at opptrappingsplanen gikk forbi eller gikk utenom de grunnlagsproblem som er i dette feltet. Og det er for så vidt de problemer jeg skal adressere her da. Og det er ikke noe en norsk øvelse i internasjonal debatt og akademia, så har dette vært et tema som har opptatt mange, blant annet denne boka som gjelder da den amerikanske psykiatrien, der forfatteren, som for øvrig er medisinsk antropolog, påpeker at hvor komplekst og sammensett dette feltet er, og til tross for det så er det fullt av relativt enkle forklaringer som folk klamrer seg til. Den historikeren som har forsket mest på psykiatrien er Roy Porter. Han peker også på det problemet, eller paradokset kanskje, at til tross for medisin og legevitenskapens ambisjon om å vitenskapeliggjøre dette feltet, så har ikke det vært mye sikker kunnskap som har kommet ut så langt. Og som man sier, at et av problemene er at psykiatrien skubbes fram og tilbake mellom psykologiske og somatiske definisjoner. Og det er langs denne dimensjonen her som jeg skal problematisere da dette feltet, og som jeg av og til kaller da psykiatriens epistemologiske pine, rett og slett. Og dette er viktig, interesserer ikke bare meg, men også en del andre. Det er ikke bare snakk om en akademisk øvelse her, altså, men at det har store konsekvenser for praksisen vår, for hvordan vi tenker og handler. At dette feltet er da så gjenstridig og motsetningsfullt i sin forståelse av gjenstandsfeltet sitt. Hva er psykiske lidelser, hvordan skal de forstås, etc. Ja, hva er opptrappingsplanen sin medisin når det gjelder disse motsetningene? Det blir jo for så vidt berørt hvis at her er det mange ulike oppfatninger, sånn og sånn, og det blir jo da framholdt som et, ja, som noe problematisk. Men det som skal til for å løse disse problemene er mer kunnskap, mer forskning, mer vitenskap, en slags sånn linær tankegang. Og så spør jeg da litt retorisk, er mer kunnskap alltid av det gode? Kanskje er det snakk om en annerledes type kunnskap som trengs? Og hva ansvar har profesjonsutøvere for sin kunnskapsbruk? Og det er et spørsmål som er betimelig i dag, når trykket utenfra kanskje, fra styresmaktene, om hvordan kunnskapen skal forvaltes, har blitt veldig sterk. Det minner om en uttalelse fra vitenskapsteoretikeren og matematikeren, filosofen André Poincaré, som blir ofte sitert på dette, at på samme måte som vitenskap bygger på fakta, så kan et hus bygges ved hjelp av steiner, men en samling av fakta er like lite vitenskap som en haug med stein i et hus. Og i dag har vi mye forskning som skaper masse steiner, men ikke så veldig mye hus. Altså teoretiseringen er relativt svak innenfor dette feltet. Altså hva slags implikasjoner har forskning over tid for de fenomenene vi prøver å forstå. Og så mitt hovedmotivasjon her er da at uten å problematisere disse grunnleggende kunnskapsteoretiske problemer i dette feltet, så er ikke det sikkert at det blir et nytt psykisk helsevern som,
som opptrappingsplanen ba bud om, men at vi reproduserer disse gamle motsetningene bare i nye former. Og jeg legger ikke skjul på da, at det som er konklusjonen min, da, jeg kan gjerne ta den først, mitt anliggende, det at til tross for at vi kan se på dette fenomenområdet for mange ulike typer perspektiv, som å første perspektivet, hovedblikket så å si i møte med fenomenfeltet psykisk lidelse, må være det jeg kaller subjektontologisk. Og det er det jeg skal da begrunne etter hvert. Og den begrunnelsen handler både om etikk og epistemologi og sammenhengen mellom disse forhold. Hvorfor er dette viktig? Hvorfor er kunnskapssyn viktig? Ja, det er kort og godt fordi kunnskap inngår i diskurser, som vi sier, altså preger vår måte å tenke og prate og snakke om fenomen på. Og over tid så blir jo det nedfelt som selvfølgeligheter, så å si nesten naturalisert. Og så lenge vi er på en måte innenfor, og vi handler innenfor de logikkene som kunnskapssynet vårt gir sannsynlig og logisk. En som har inspirert meg mye er Gregory Bateson, og han har ved ulike høve påpekt at noen av de problemer som oppstår i verden er at vi ofte har for enkle modeller, eller kanskje rett og slett feil modeller om hvordan naturen egentlig henger sammen, og at det skaper uheldige praksiser, altså at vi rett og slett bygger oss feil kart, og vi tror at kartet er i virkeligheten. Og disse epistemologiske feiler, de er ikke så lett å korrigere, de blir korrigert gjennom praksis. Og han bruker jo det, han var jo tidlig ute og spådde den tilstand vi er i dag når det gjelder økokrise og klimakrise, og at dette også handler om en slags feil forståelse om at vi kan betrakte oss selv stående på utsida av naturen. Så det etiske argumentet for det jeg framfører her, det handler jo egentlig om at i profesjoner der praksis handler om menneskelig nød og lidelse, som er situasjonen i psykisk helsevern, så kan vi ikke betrakte kunnskap men ikke bare utifra en slags empirisk, akademisk sannhetsforestilling. Ikke bare på hva kunnskapen er, men faktisk hva den gjør. Kalla praksis kunnskapen genererer. Det er også et anliggende hos en moderne filosof som Miranda Fricker, som har skrevet denne boka Epistemic Injustice, som viser da hvordan kunnskapskart har fått diskriminerende konsekvenser for utsatte grupper. Sammenhengen mellom etikk og kunnskap er lettere å se i en historisk sammenheng, kanskje mer problematisk i en nåtidig sammenheng, så jeg skal ta noen blikk på historie her også. Og dermed minne om at opptrappingsplanen representerte altså et slags vendepunkt. Et vendepunkt ifra hva? Jo, ifra en nok så lang historisk periode, bortimot en par hundre år, der vi gikk veien fra at galskap var på en måte integrert i lokalsamfunnet gjennom sosial eksklusjon og institusjonalisering. Og denne prosessen ble jo sett på som sivilisasjonsframsteg og ble begrunnet utifra datidens forståelse av humanisme etc. Og så oppstår et historisk periode sånn på 60-tallet utover, der vi begynner gradvis å ta avstand fra denne fortida og skal gjøre det motsatte, og gå fra institusjon, desentralisering, sosial integrasjon tilbake til lokalsamfunnet. Det har vi altså holdt på med da noen tiår. Altså noen tiår sammenlignet med nesten et par hundre år.
Poenget mitt er at kunnskapen har også utviklet seg i den historiske perioden. Å korrigere kunnskapstradisjoner er nok langt, og mentalitetstradisjoner er nok langt mer utfordrende enn å drive omorganisering i psykisk helsevern. For medisin og psykiatrin, den springer ut av den skisserte historiske konteksten, der det er objektivering, altså det utenfra objektiverende blikket, som er da vitenskapens varemerke. Og dette kunnskapssynet, det bygger da på det jeg kaller en objektontologisk epistemologi, det vil si en antagelse om at fenomener, de foreligger i verden, enten som objekt, eller som om de er objekt, og at vi kan studere disse fra en utvendig posisjon med vitenskapens objektiverende blikk. Det er liksom kjernen da i modern vitenskap, slik den vokste fram fra renessansen. Her har gitt en litt sånn fortettet tabloid fremstilling av hva det handler om. Og jeg bruker da sånn, av pedagogiske grunner metaforene kart og terreng som forholdet mellom virkeligheten slik den antas å være, ontologi, og våre kunnskap om den. Og det er jo da, inntil renessansen, så er jo det kirka som på en eller annen måte bestemmer hvordan virkeligheten henger sammen, og det er på sett og vis troen som da definerer virkeligheten. Det nye som brakes inn er jo tvilen, at vitenskap, kunnskapen skal utvikles gjennom tvilen. Forestillingen om at det finnes en sannhet der nede, og det nye er jo tanken på at det finnes en metode for å komme frem til den sannheten, og at vi gradvis kan bygge opp kart som blir bedre og bedre og bedre, så å si avsløre hvordan virkeligheten henger sammen, og det skal gi oss framskritt inspirert av opplysningstida og frihet, både i samfunnsmessig forstand, men også på individplanet. Sigmund Freud, som vil være velkjent i denne konteksten, var jo også en slags klassisk modernist. Trua på sannheten, ja, hans prosjekt var jo å komme til sannhet om menneskets sjelsliv, og hans metode var jo fri assosiasjon, som kunne gi han tilgang til siste instansene, vårt biologiske driftsliv, og at katarsis avslører, gjør det ubevisste bevisst, det skulle frigjøre enkeltindivider og så videre. Så Freud var en slags avsløringsberserk i pakt med sin tid. Du hører da med til de aller fleste vitenskaper at det første du må gjøre, det er å kartlegge og beskrive ditt gjenstandsfelt. Og klassikeren her, og en forbilde for mange andre vitenskaper, det er jo Carl von Linné, som har blitt omstritt i vår tid. Og som man sier i Sverige, det var Gud som skapte, men det var ja, naturligvis en svenske som fikk orden og på virkeligheten fikk rydde den og klassifisere den. Slik at det å beskrive og klassifisere, det ble en viktig strategi for å komme fram til sannheten om terrenget. Ja, her er et eksempel på hvordan man kunne beskrive og klassifisere ulike eksemplar av arten Homo sapiens. Og så spør jeg, hvilke etiske konsekvenser har denne kunnskapen hatt? Sånn? Og virkningshistorie er velkjent, jeg går ikke mer inn på det, men dette er altså da en form for fortidens kunnskap som lever fortsatt i dag i diskursen, i vår måte å tenke på, til tross for at rasebegrepet er helt trivielt innenfor moderne genetikk. Men dette var empirisk vitenskap. Alt kunne måles og klassifiseres, og slik fikk man kunnskap. Dette er fra norsk praksis innenfor samme tradisjon, og her får noen betraktet som en parentes i vitenskapshistorien, men det var det nok en vel 100 år, så var det vitenskapelig tidsskrift. Det var forestillingen om at det ytre speilet det indre, at menneskets skalle, dens topografi og dens form og så videre, speiler indre kvaliteter.
Det nedfelte seg også som praksiskunnskap, her fra en håndbok fra amerikansk håndbok for barnevernsarbeidere, for hvordan de da kunne diagnostisere mellom en upålitelig mor og en genuine mother, som det står her da. Og i galskapens verden, man var også tidligere opptatt av om behandling hadde virkning, og måten å dokumentere det på var å tegne pasienter før og etter. Altså tanken om at det indre ble speilet i det ytre. De første diagnosemanualene var slik ikoniske stilisering av ulike framtredelsesformene. Her et gammelt førvitenskapelig eksempel på en eksempel på det vi kan kalle en epistemologisk feil. Man borer et hull i skallen for å slippe problemene ut. Og her da en moderne versjon, altså lobotomien. Og lobotomien ble jo da feiret som en vitenskapelig gjennombrudd i medisin med Nobelpris i 1949. For øvrig samme år som jeg ble født, og slik sett en del av samtida er vi da i. Vel, kort oppsummert, det er mer en spissformulering å hevde at analyserer vi psykiatriens behandlingshistorie, så har den kanskje ført mer galskap med seg enn galskapen selv. Jeg skal ikke gå inn i alle detaljene med det vi kaller, altså det Per Hove, historikeren, den norske historikeren, kalt desperate somatiske kure. Og poenget med begrepet desperate, det er jo at psykiatrien som fag på vår alles vegne hadde i lys av en slags kunnskapsoptimisme påtatt seg å få orden på galskapen, så å si. Og beskrive den, klassifisere den og kurere den. Men det fikk det ikke til. Og eksperimenterte og sto på med stadig mer fantasifulle behandlingstiltak, som alltid hadde sin virkning på kort sikt. De etiske konsekvenserne, vel, de kom i ettertid. Lobotomi, for eksempel, var det mange som i sin tid også ville gjøre til standard behandling. Og i dag, så er, altså problemet med lobotomi var jo for så vidt at det ikke virket. Hvis du hadde gjort et RCT-studie i dag, så ville lobotomi ha kommet ut som såkalt evidensbasert. Fordi at, ja, etter lobotomi så forsvant jo mange av problemene, mange av symptomene og så videre. Det var ikke så mye galskap igjen, men det var ikke så mye liv heller. Slik at det er da et eksempel på den etiske implikasjonen. Så, hvordan skal vi forholde oss til denne historien? Vel, det sier da opptrappingsplan null og niks om. Og problemet er jo at vi lett kan bli litt arrogante og si at aha, hvor lite de visste den gangen. Eller hvor etisk ute å kjøre de var. Det er ganske arrogant av oss, fordi da sier vi implicit at vi er på slutten av historien. Aktørene var helt sikkert like intellektuelt oppegående som jeg og deg, og utifra sin samtid etisk reflekterte, men det handlet innenfor sine kunnskapsskjema, innenfor sin type diskurs. Så utfordringen blir å stille nettopp det spørsmålet, hvordan vil det vi gjør i dag blir sett på når vi en gang blir historie. Min tese er denne, og nå siterer jeg et utsagn også fra en annen artikkel der jeg skriver det slik. Selv om ingen kunnskapstradisjoner på en måte kan si seg fri fra villfarelser sett i ettertid, så er det min påstand da at risikoen for inhumanitet, den er størst når grunnsynet er forankret i det vi da kaller et objektiverende kunnskapssyn.
Et kunnskapssyn, det altså det som hører subjektet til, blir forsøkt objektivert. Og grunnen er på mange måter enkel, da, fordi at det å objektivere den andre som person, det innebærer at du lager en avstand mellom deg og den andre. Den andre blir annerledes på en eller annen måte, og du svekker den andres status som subjekt. Og denne avstanden, det gjør jo at den andre blir mindre gjenkjennbar som et menneske som deg og meg, og dermed så svekker vi også forutsetningen for empati, og vi svekker forutsetningen for dialog. For dialog, det forutsetter jo, det er noe som bare er mulig mellom subjekt. Og sett da fra en hjelpersperspektiv, så er det en fare forbundet med det å redusere den andres subjektivitet. Finns det ondskap i helse- og sosialsektoren? Ja, ser vi på historia, så må vi uten tvil erkjenne det. Hvem er det som har vært mest utsatt for inhumanitet? Sårbare grupper, sier vi. Ja, sårbare på hva slags måte? Det gjelder psykiatriske pasienter, ja. Psykisk utviklingshemma, vet vi dessverre. Ja, barn, barnehjemsbarn og barnevernsinstitusjonsbarn, vi er ikke ferdige med den historien ennå. Og eldre, demente, hva er fellesnevnen her? Jo, fellesnevnen er at dette mennesket som av ulike grunner har svekket forutsetninger for å være aktører, være selvstendige subjekt, være et ei. Så poenget mitt er da at anstrengelsen om å forholde seg til den andre som et subjekt, enten det er en dement eller psykisk utviklingshemme, en psykiatrisk pasient, selv hva vanskelig det av og til og utfordrende av og til kan være, det er en viktig måte å beskytte oss selv mot vår egen inhumanitet. Og så til det empiriske spørsmålet. Altså den biomedisinske epistemologien. Den innebærer jo da en antakelse om at psykiske lidelser, der kan vi avgrense i sykdomsenheter. Det vi kaller nosologi i medisin, altså et knippesymptom, utgjør da en slik sykdomsenhet. Så antakelsen at til en sånn enhet, så er det noen, det er samme type årsaker, etologi altså, som skaper dette, og at det foregår en prosess som produserer disse symptomene, og at her skjer det en utvikling, en prognose, og kunnskapen om disse forholdene. Over tid så kan vi forske oss frem og akkumulere kunnskap, og det skal gi oss grunnlag for å utvikle virksom terapi. Dette var en bærende modell i den såkalte skolemedisin, og den har absolutt vært vellykka på mange områder. Men hvor vellykka har den vært når det gjelder psykiske lidelser? Ja, det er ikke plass her til å vise til 100 års forskning og oppsummering av den, men etter mitt syn så er det litt i tvil om at denne modellen ikke har nått fram. Og så sier jeg her da at dersom vi betrakter den sykdomsforståelsen som en slags hypotese, for eksempel da satt fram av Emil Krepelin i 1883, han var en ivrig tilhenger og en slags fornyer av denne måten å tenke på, så kan vi da med vitenskapsteoretiker Karl Popper da si at denne hypotesen er falsifisert. Den er så å si et kunnskapskart som ikke stemmer med terrenget eller stemmer med empirien, så å si. Derimot så finner vi at når det gjelder disse fenomenene her, som vi da klassifiserer som psykisk lidelse, så finner vi både ekvifinalitet og multifinalitet. Altså at ulike årsaker ser ut til å kunne gi samme virkning. Og at samme årsak, for eksempel traume, kan gi ulike virkninger. Og at store årsaker kan gi små virkninger.
Det er ikke alle mennesker som har opplevd veldig vanskelige ting som likevel klarer seg godt, og små årsaker kan gi store virkninger. Og veldig mye ny og moderne forskning viser jo at det vi før trodde var biologiske årsaker, like gjerne kan være virkninger. Vi vet at erfaring, traume, krenkelse, neglekt og overgrep kan gi biologiske konsekvenser. Kan altså gi strukturelle konsekvenser i biologien vår. Erfaring, det er jo ideografisk og subjektiv. Og i et objektiverende kunnskapssyn, så blir da dette gjerne oversett. Og ifra behandlingsforskning, jeg har jobbet mange år med å skjønne hva er det som virker når behandling virker. Og spissformulert så kan man si det sånn, en kan egentlig ikke behandle en psykisk lidelse. Altså en kan ikke behandle en diagnose, en kan ikke behandle en sykdomsenhet. En kan bare behandle et psykisk lidende menneske. Det er altså ikke en sykdom, men en person, et subjekt som responderer på behandling. Og det viktigste problemet her, kunnskapsteoretisk sett, er at det psykiatrien studerer. Det er følelser, det er tanker, og det er atferd. Det er det som er input til alle diagnoser. Og hva slags fenomen er dette? Jo, det er normative og det sosiale fenomen. Det er fenomen som vi bare kan snakke om innenfor subjektontologisk paradigm. Det finnes da ikke, så å si, en objektiv norm for rett og gal følelse, rett og gal tanke og så videre. Det kan bare på en måte avklares i en samfunnsmessig forstand. Så vi kan snakke om at noe er avvikende normativt. Men det å si at noe er avvikende normativt, også er avvikende biologisk, da gjør vi et farlig sprang. For det som er avvikende biologisk, det kan vi bare avgjøre i forhold til biologiske normer, og ikke sosiale normer. Så sammenblanding av disse nivåene, det er veldig farlig. Det har psykiatrien, den biomedisinske psykiatrien, reflekterer sjelden over det problemfeltet. Hva menes med disse begrepene? Jo, objektontologi, det mener da referanse til et terreng som antatt å eksistere uavhengig av oss, slik den fysiske verden gjør, og som på en måte ikke er formbar gjennom karta våre. En verden vi kan stille oss på utsida av i en slags ikke-kommunikativ tilskuerposisjon. Subjektontologi refererer imidlertid til en verden fenomen som ikke kan eksistere uavhengig av oss, enten skapt av oss eller kjent til syne gjennom vår bevissthet og fortolkning av deg. De fleste fenomener har jo referanse til begge disse verdene. Flagg er et symbol. Et symbol er for så vidt ikke noe tinglig. Vi trenger i det minste noe tekstil for å synliggjøre dette monsteret. Men tekstil er ikke flagget. Sant? Og vi må ikke blande sammen disse nivåene. Eller en sunnmøring tyr ofte til penger for å illustrere det samme poenget, sant? Penger som symbol, eller penger som et stykke papir. Objektontologisk er dette da et stykke cellulose verdt lite, men er penger virkelig? Naturligvis er det det. Folk kan drepe for penger, sant? Men penger er ingen ting. Det er ikke noe tinglig. Det er et symbol som leder oss inn i et menneskeskapt regelsystem vi kaller økonomi, som altså er en subjektontologisk konstruksjon. Mennesker som andre levende vesen, vi er utvilsomt både objekt og subjekt, og som objekt i verden så er vi en kropp som kan beskrives og dissekeres med et utenfra objektiverende blikk, og i medisin er man naturligvis nødt til å gjøre det. Men dette objektet, det er samtidig en kropp som er erfart verden, på godt og vondt, et kroppssubjekt som fortolker, skaper mening, som føler, lider eller begeistrer, og som handler i verden i samsvar med hvordan den oppleves. Altså en person. Og det er denne personen som vi må møte, det er det som er første perspektivet, ikke kroppssubjektet, men kroppssubjektet.
Så denne kunnskapstradisjonen jeg nå har kort prøvd å karakterisere, den har påført oss noen problem. Og jeg skal ikke gå gjennom alle. Blant annet dette med at vi stadig vekk forveksler kartet med terreng. Så når jeg spør retorisk, hva er schizofreni? Så er det en del som blir usikker. Er det kart eller terreng? Men det er selvsagt kart. Alle diagnoser er kart. Alle diagnoser er kunnskapsversjoner, forsøk på å fange noe av de fenomenene menneskelige erfarer. Og fordi de er kunnskapskart, så må vi være villige til å utfordre dem. Men dessverre så begynner de ofte å leve sitt eget liv, som om de er objekt i verden, og det knyttes makt og interesse til denne kunnskapen og disse karta. Så vi klamrer oss, og vi blir så glad i kartet at vi klamrer oss til kartet, til tross for at terrenget viser noe annet. Når jeg var i militæret, så stod det faktisk i soldatens lille håndbok at i en situasjon der kartet ikke stemte med terrenget, så hadde terrenget alltid forrang. Det er ikke alltid at det er så enkelt i vitenskapens verden, fordi vi blander dette sammen. Og en del schizofreniforskere påstår jo at noe av det som hemmer utviklingen i å forstå disse fenomenene, er nettopp schizofrenidiagnosen. At den har blitt, den fanger opp alt for mye kompleksitet som å leve sitt eget liv. Ja, det er mange... Det er mange vitenskapsteoretikere og epistemologer som har påpekt det samme her, altså gjennom ulike typer begrep, og Regen Hans Skjerve med deltakere og tilskuer, Ian Hacking med begrep looping-effekt, Anthony Giddens og så videre. Nettopp dette fenomenet at vår måte å forstå verden på, våre kart, så å si, kommuniserer med terrenget, på sett og vis. Og når det gjelder psykisk lidelse, så er ikke det noe som fenomen som ligger ferdig som natur, men det blir også skapt gjennom sosiale prosesser, der det er mange ulike interessenter og aktører. Jeg har selv da påpekt at denne voldsomme økningen med psykisk helseproblem blant barn og ungdom kan også være en konsekvens av at vi har lært barn og ungdom et nytt type språk til å bruke på sine helt, skal vi si, menneskelige erfaringer og følelser og så videre. Og så blir vi veldig overrasket når de bruker dette språket, fordi at da er vi straks innenfor en diskurs som har med psykisk lidelse å gjøre, og ikke innenfor en diskurs som hører livsverden og menneske til. Et lite historisk tilbakeblikk, for det er nok etter mitt syn, etter å studere psykiatriens historie, så er ikke nødvendigvis sånn som opptrappingsplanen vil ha det til, at det er en langsom framgangshistorie. Det sier noe om at psykiatrien har nok utviklet seg langsommere enn medisin for øvrig, men det går framover, skritt for skritt, dag for dag. Jeg er ikke så sikker på det. For når det gjelder disse grunnsynene her, så ser de ut til å ha sine ulike historiske perioder. På sett og vis så starter jo psykiatrien med en subjekt orientert perspektiv. Dette er da et berømt bilde i psykiatriens historie. Det skal da illustrere Philippe Pinel, som den kjente franske legen, som da bidro til å frigjøre de gale fra lenkene sine i institusjon, representanter fra humanismens lys, som da, og legevitenskapen og humanismens lys. Og på sett og vis var det kanskje slik til å begynne med. For dette var liksom før medisinen ble ordentlig vitenskap på sett og vis, og det var en måte å tenke på preget av opplysningstida, en psykosocial tilnærming, etablere kontakt med de gale, snakke de til rette gjennom fornuft, og man var opptatt av bibliotek og kunst og sånne ting som kunne gjenopprette forbindelsen og så videre. Men som Foucault sier i innledningen til galskapens historie, det som skjer er at dialogen blir brutt, psykiatrien blir på en måte fornuftens monolog over galskapen, altså galskapen blir da vitenskapens gjenstand. Og som et objekt så kan man altså ikke snakke med galskapen, den må man beskrive og kartlegge og forstå og korrere. Så her er
en illustrasjon av noen av hovedmotsetningene i dette feltet. Og da bruker jeg to aktører som representerer ytterpunktene fra det som reporter altså kalte den biologiske og den psykologiske polariseringen. Jeg kaller det forholdet mellom objektivering og subjektivering. Emil Kripelin. Disse to aktørene er jo født samme år, i 1856. Og Emil Kripelin blir referert til i psykiatrihistorien som den aktøren som kanskje først og fremst prøvde å bygge et kunnskapsgrunnlag i samsvar med den framstormende somatiske medisin, at han bruker samme kunnskapsarkitekturen. Han representerer da det objektiverende blikket. Det som er nytt med Sigmund Freud, og nå er det ikke psykoanalysen som sådan er opptatt av, men det som er nytt epistemologisk, det at han tar i stand for blikket, så tar han i bruk øren. Han begynner å lytte til pasienten. Utifra den tanken at disse fenomenene gikk han å forstå. Ikke bare forklare, men forstå. Og at det gikk an å forstå disse fenomenene i lys av levd liv, i lys av erfaring, rett og slett, av subjektets erfaring. Derfor så har diagnose, for eksempel, har aldri vært en viktig del av den kunnskapstradisjonen. Så dette er da det vi kan kalle en slags hovedmotsetning som har vekselvis slåss, altså nær sagt, om hegemoniet. Og det har vært ganske så bitre kunnskapskamper i dette feltet her, det er ikke det tvil om. Rundt 1980 så skjedde det en slags vendepunkt da, for vi kan godt si at etter krigen så fikk den psykodynamiske måten å tenke på er relativt stort gjennomslag, ikke minst i USA, og fikk innflytelse i de store tidsskriftene, i APA, den amerikanske psykiaterforeningen og så videre. Men også en måte å tenke på som helt opplagt hadde sine overdrivelser og sine svakheter og så videre. Og det skjer da en slags palassrevolusjon i forbindelse med revisjon av DSM, altså det amerikanske diagnosesystemet, cirka rundt 1980. Og de som stod bak, de som var viktige faglige aktører i denne revisjonen, de kalte seg selv nykrepelinister. En slags tilbakevending til dette grunnskjema. Og også da behovet for å vitenskapligere psykiatrien, slik at den ble respektabel innenfor det medisinske faderhuset. Inspirert også litt senere på utover 90-tallet, så kommer jo denne nye teknologien som gjør det i stand til å kikke inn i hjernen og si at når det skjer noe i sinnet, så skjer det, ja, fantastisk nok, også noe igjen. Ja, hvor skulle det ellers skje? Kunnskapsteoretisk så er jo dette en slags frenologi på innsida av hjernen egentlig. Den har egentlig ikke gitt så mye ny kunnskap som man trodde. Det er det mange som innrømmer. Men dette åpner opp for en voldsom skal vi si, entusiasme for at man nå kunne finne de neurologiske markørene for ulike psykiske lidelser. Uten å spørre, er det som skjer i hjernen årsak, eller er det virkning? I alle fall, så legitimerte det også en voldsom boom i bruk av disse nye preparatene som kom, og farmasøytisk industri stod jo bak en kampanje der psykisk lidelse da er sykdommer som andre sykdommer, og det legitimerte også en voldsom økning i bruk av psykofarmaka. Så helt uavhengig, dette foregikk da parallelt med vår opptrappingsplan og forsøk på å iscenesette ny måte å tenke på, så blir egentlig psykiatrien som fagfelt mer biologisk orientert. Altså det er Kripelin og hans kunnskapssyn som da får en stigende kurs, mens subjektivering og den freudianske tradisjonen får en dalende situasjon. Men det skjer også andre ting. I bakteppet her så skjer det utvikling av en helt annen måte å tenke på, og som gradvis har fått fellesbetegnelsen
recovery-perspektivet. Det ikke først og fremst et teoretisk perspektiv. Det teoretisk sett også uensartet. Da. Men det som interessant her, det jo at dette perspektivet, recovery-perspektivet, er egentlig skapt av brukere selv. Altså, det er gradvis akkumulert en masse forskning som egentlig bygger på systematisering av brukernes egne erfaringer. I stedet for å spørre hvilken virkning har behandlingen hatt, slik vi spør, slik psykiatrien og psykologien spør når de tester sine ulike typer terapier, så har man med samle over tid akkumulert kunnskap i å spørre brukerne hva har hjulpet deg? Hva har vært viktig for deg? Hva har gjort til at du har fått tak og orden på livet ditt igjen? At du kan mestre og så videre og så videre. Og det er en helt annen type utfordring. Og slik jeg kjenner dette feltet, etter å ha studert mye litteratur innenfor her, så kan jeg si at fellesnevnen er nok, selv om den er ateoretisk på mange måter, så er fellesnevnen at man betrakter psykiske helseproblem som menneskelig fenomen, rett og slett. Altså som subjektontologiske fenomen. Her er en kjent aktør, Pat Deegan, psykolog og etter hvert også professor innenfor dette feltet, og selv en psykoseerfarer. Og så er det ganske enkelt at dette begrepet her er egentlig da forankret i den grunnforståelsen at psykisk helseproblem, psykose, er ikke noe fremmed. Det er ikke noe biologiske feil. Det er menneskelig fenomen som er mulig å skjønne som menneskelig fenomen. Slik at motsetningen her i dag er jo på den ene siden en psykiatri som har blitt mer biologisk, faktisk, internasjonalt sett. Og opptrappingsplanen, i alle fall, det som gjelder dens helse- og sosialpolitiske visjoner, den er jo egentlig i samsvar med det som ligger i recovery-perspektivet. Så her ligger da en motsetning som gjør at praksis rundt om i verden og i vårt eget land er nok så forskjellig. Altså. Og ved å tilsløre disse motsetningene, så er det jo egentlig snakk om hvem har makt til å definere hvordan tjenestene skal være. Ja, la jeg litt mot slutten her si litt om psykoseforståelse da, innenfor disse to ulike kunnskapsperspektiver. Innenfor en objektontologisk antakelse eller biomedisinsk tradisjon, så er jo grunnforståelsen at en psykose må handle om en eller annen feil i hjernens biologi. Og det har man jakta på i ganske lang tid, og noen har gitt opp, men ganske mange fortsetter troa på at det er mulig å komme fram til å avsløre den biologiske mekanismen som kan forklare dette og beskrive kausalkjeden. En subjektontologisk tilnærming vil ikke være opptatt av hjernen som sådan. Det er ikke hjernen, men det psykotiske subjektet. Altså det hjernen brukes til. Psykosen som opplevelse og erfaring. Psykosen sett innenfra som et fenomen i seg selv. Det er det som er mest interessant. Du kan godt si at dette inngår i en fenomenologisk tradisjon, og det jeg sier nå er ikke noe nytt. Det har vært forsøk innenfor psykiatrien til å etablere denne grunnforståelsen innenfor fenomenologisk psykiatri, men det har aldri hatt noe gjennomslag. Det har aldri hatt annet enn en marginal funksjon. Min forståelse av psykose sett i et sånt overordnet perspektiv, er at det er altså et menneskelig fenomen som kan forstås som sammenbrudd av subjektivitet.
Det kan naturligvis være ulik biologisk talent for å reagere slik, til tross for at vi vet at de aller fleste mennesker, gitt de rette betingelsene, så vil vi for eksempel få trøbbel med å skille ytre mellom indre, sant? At vi kan hallusinere og se syn og sånne ting. Det er menneskelig fenomen slik sett. Men for mennesker da som har opplevd verden som farlig, som vanskelig, som utfordrende, så kan det være veldig smertefullt å være i verden som et ansvarlig subjekt. Noe av det viktigste for oss mennesker er forhold til andre mennesker. Vi er relasjonelle vesen. Har vi for eksempel opplevd at den andre, våre omsorgspersoner, både er himmel og helvete på samme tid, så er verden vanskelig. Psykose kan da fungere som et slags fristed, et slags indre eksil, en slags virkelighetsflukt over i en annen type virkelighetsopplevelse eller bevissthetstilstand. Men om dette er funksjon, så medfører også dette en slags drastisk selvdegradering, at du gir deg selv til et ikke-subjekt. Altså, en kan slippe unna utfordringen med å være et subjekt i verden, men en må betale med å gjøre seg selv til en ikke-person. Det å objektivere seg selv blir en mulig måte å beskytte seg selv på. Og alt dette sier nå, er jo ting jeg finner gjenklang i. Vi har jo lest utallige egenberetninger om mennesker som har vært inne i psykose, som har opplevd disse fenomenene her, og som har prøvd å begrepssette deg og forstå deg. Men ser vi på psykiatriens historie, så vet vi at deinstitusjonalisering, det å avvikle institusjonene, det var også basert på den innsikt at institusjonene skapte kronikere. At den så å si kronifiserte mennesket i institusjonen. Og det lar seg forstå dersom denne selvobjektiveringen så å si også da blir forsterket med en objektiverende psykiatri. Jeg har i dette heftet prøvd å argumentere fram en kunnskapsplattform. Altså ikke kunnskapsperspektiv eller teori og modeller i seg selv, men en grunnforståelse for disse fenomenene. Og da er jo spørsmålet, hva konsekvenser har det? Hvordan vil et psykisk helsevern se ut basert på en sånn grunnforståelse? Det er ikke opp til meg alene, naturligvis, å si noe om. Mitt anliggende er å passe på grunnforståelsen. Men jeg sier litt om synspunkt på medikament, på tvang, på organisering og så videre. Men det tror jeg skal overlate til dere som nå har blitt inspirert til å lese litt i dette heftet. Og få litt mer innsikt i. Det mest avgjørende, mener jeg, er dette. Det er en anstrengelse, helt fra starten av, og nå snakker jeg til behandlere, i å etablere, eller gjenetablere, en dialog, rett og slett. Et forhold mellom subjekt. Og den konklusjonen, og dette imperativet, vil jeg hevde, bygge på solid forskningsmessig grunn hvis man tar seg tid til å analysere en god del av det som foreligger. Er dette lett i dag? Nei, det er ikke bare lett. Tjenesten er ikke uten videre organisert slik at den legger rette for dette. Fordi det er så mange andre ting som skaper støy med utredning og beskrivelser og skjema og så videre. Men dette er det viktigste. Uten en slik virksom og bærende relasjon, så vil svært mye av det en ellers innenfor den store floraen av terapeutiske metoder har å by på, vil falle på steingrunn.
For mange av disse metodene er ikke gode i seg selv, men i den grad det kan brukes som gode verktøy innenfor en slik ramme som dette. Og det er ikke alltid like lett. Det er tvert imot en stor faglig utfordring å kunne få til dette, for det handler ikke bare om å snakke med pasientene, om pasientene. Men også å vise den tålmodighet som skal til for å få det til. Og av og til viser det seg at det seg selv, som er det viktigste, faktisk også kan være nok. Så, om dette da skulle fenge noen av lytternes interesse her, så kan litt mer detaljerte begrunnelser for det noe har framført leses i dette heftet. Så da sier jeg takk for meg.